Gratulerer med dagen! Mitt navn er Ann-Karin Orseth, og jeg er leder ved Nasjonalt senter for kunst og kultur i opplæringa. I dag er det 6. februar, samenes nasjonaldag. Og her på senteret hos oss, så markerer vi dagen blant annet med å tilby webinaret Kunst, kart og makt med kollega Hilde Hermansen. Målet med webinaret, sett fra vårt ståsted, er å vise hvordan visuelle narrativ, i dette tilfellet kunstkart, kan åpne for utforsking av samiske tema og urfolksproblematikk, og belyse tema om samisk identitet og dekolonialisme. Vi tenker at dette er verdifullt å ta med seg videre, både for lærere i grunnskolen, videregående skole og i lærerutdanningen. Vi har jo fått et nytt læreplanverk, LK20, for en litt siden, som tydeligere enn noen gang forplikter skolefellesskapet til å la elevene få innsikt i det samiske urfolkets historie, kultur, samfunnsliv og rettigheter. Dette forplikter oss, og da gir jeg ordet til Hilde. Takk skal du ha. Du er jo introdusert, men jeg kan jo presentere meg helt kort for dere. Min faglige bakgrunn, så har jeg blant annet en master i kunstdesign og håndverk. Jeg har kunsthistorie som fag, og jeg har tatt enkeltemner innenfor arktiske bilder og samisk kunst. Og så tenker jeg det er greit å si at det er ikke samisk selv, så jeg må nødvendigvis betrakte disse to kunstkartene som vi snart skal se på i lag med et utenforblikk. Jeg står på utsida og ser inn. Det er min posisjon. Jeg har likevel vært opptatt av at de to kunstnerne sine visuelle stemmer skal løftes fram, og jeg håper jeg har klart å nærme meg dette på en respektfull måte. Jeg har lyst til å starte med dette sitatet her, som er hentet fra en artikkel som Jan-Erik Lundstrøm har skrevet. Lundstrøm er kunsthistoriker og kritiker og forfatter av flere bøker. Hvem er jeg? Hvor er jeg? Og hvordan navigerer jeg i min livsverden, i mitt eget land? Jeg tenker at dette er vesentlige spørsmål, det eksistensielle spørsmål i et menneske sitt liv. Det handler om å artikulere og skape en sammenheng mellom seg selv og stedet. Det handler om å finne en måte å forklare virkeligheten på, og en måte å være i verden på som gir mening. Og jeg tenker at disse spørsmålene her, og betydningen de har for hvert enkelt menneske, det kan vi ta med oss inn i fortsettelsen den neste halvtimen. Nå skal vi snakke om kart. Og vi tenker jo gjerne at kart er objektive gjengivelser av et geografisk område. Noe som vi kan orientere oss etter og forstå omgivelsene våre gjennom. Men vi skal ikke veldig langt tilbake. Bare noen få år så husker vi at fargekoding av landområdene definerte vår bevegelsesfrihet i de første årene av koronapandemien. Så hvis vi vet, har kunnskap om at kart kan være så mye mer enn objektive gjengivelser. Og nå skal det problematiseres et annet aspekt, nemlig hvordan kart kan utgjøre en maktfaktor ved kolonisering av urfolk sine landområder. Jeg skal dele med dere noe av innholdet i essayet Kunst, kart og makt. Det ble publisert på nettsida vår i høst. Og essayet er videreutviklet av en oppgave som jeg skrev da jeg tok enkeltemnet Sami Art ved Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet. Det faglige innholdet som dette bygger på er basert blant annet på kunsthistorisk og kartografisk teori. Og så er det gjort en narrativ verksanalyse av disse to kartene som dere ser fremfor dere her, disse to verkene som dere ser fremfor dere her. Og det ene er Sápmi av Hans Ragnar Mathisen, som han laget i 1975. Og det andre er Govatliet Bjekka Borit, eller på norsk, den norske titelen Vinden bærer bildene,
som hun Ragna laget i 2020. Høsten 2021, altså for snart halvannet år siden, så arrangerte Tromsø kunstforening i samarbeid med Arran Lulesamiske senter en utstilling som med tittelen CSV Terra Cognito. Jeg var der og så den utstillingen som en del av det studiet tok ved UiT da. Og utstillingen den viste et bredt utvalg av Hans Ragnar Mathisen sitt kunstnerskap, blant annet flere av hans kartografiske intervensjoner, som man jo kan kalle at dette er. Og iblant disse verkene var dette her Sápmi. Og samme høst så debuterte Ragna Misvær Grønstad på Statens høstutstilling med verket dere ser til høyre her, Govatlet Bjeka Vårit, Vind bær bildene, som visualiserer kunsten sine fortolkninger av et geografisk område i Hammerfest kommune. Og også det her kan man si er en kartografisk intervensjon. Og det som er litt interessant å se på nå, det er hvordan disse to kunstverkene forholder seg til tida de ble skapt i. Det er jo om lag 45 år mellom disse to verkene. Og på hvilken måte belyser disse to verkene temaene om samisk identitet og dekolonialisme. Jeg tenker at det kanskje er greit å legge et lite bakteppe for å forstå de to kunstnerne sine kartografiske intervensjoner. Jeg tar med litt kartografi her, selv om dette kanskje er kjent stoff for dere. Så ser vi nå på et kartutsnitt fra Hammerfest kommune. Dette er et kartutsnitt fra 1895. Fordi at kart bidrar til å definere en nasjons geografiske enhet, så ble kartografi et viktig instrument og et viktig maktmiddel i konstituering av nasjonalstatene. Og Anders Kvernberg ved Nasjonalbibliotekets kartavdeling forteller at da Finnmark som en del av Norges nasjonsbygning skulle kartlegges på 1800-tallet, så sto det i kartografen sin instruks at samiske navn i minst mulig grad skulle brukes. Ifølge han Kvernberg så er det å navngi, det er en måte å tilegne seg makt på. Og når samiske stedsnavn utelates fra kart, så er det her et maktgrep fra politiske myndigheter. Hva fører det her til? Fornorskningen av samiske stedsnavn førte blant annet til at samene ble fratatt noe av den geografiske orienteringen, og dermed ble fremmedgjort fra landområder som de i utgangspunktet kjente godt. Navn og betegnelser forsvann ofte, ikke bare fra kartene, men også fra språket selv. Det er dette samfunnsforskere kaller for glottofagi, altså språkmord. Og det her kartutsnittet fra Hammerfest kommune fra 1895 bekrefter nettopp det her. Så å si alle samiske stedsnavn er fjernet fra kartet. Dette er et kart som jeg tok en skjermdump av i fjor, 2022. Og her ser vi at ting har endret seg. Etter at lov om statsnavn trådte i kraft i 1991, så ble dette endret, sånn at her vises både norske og samiske stedsnavn. Så skal vi se litt på Hans Ragnar Mathisen og det kartet som han gjorde. Dere ser et portrettfoto av han her oppe til høyre. Han ble født i 1945 under tvangsevakueringen av Finnmark. Han har bodd store deler av sitt liv i Tromsø, og han bor i Tromsø i dag. I fjor høst så ble han tildelt Sankt Olavsorden for det omfattende kunstnerskapet sitt, der arbeid for urfolk og særlig samiske rettigheter har stått helt sentralt. Da han i 1975 tegnet Sápmi, som dere ser her, så framsto verket som noe helt nytt.
Vi ser et samlet kart over hele det samiske området, uten landegrenser og med kun samiske stedsnavn. De som har levd like lenge som jeg, husker jo kanskje 70-tallet. Det var jo en periode med politisk opprør og heftige samfunnsdebatter, der særlig Alta-kampen fikk stor betydning her hjemme, og ikke bare her hjemme, men også internasjonalt. Og fordi at dere som ikke er så gammel at de vokste opp og fikk med denne her rettighetsstriden, så går jo filmen Ellos Etno, La elva leve nå, i disse dager. Så den bygger jo på den sterke historien om Alta-kampen. På kunstfeltet så vokste fram, utover 70-tallet, så vokste fram en ny kunstnerisk bevissthet i opposisjon til de koloniale stereotypene som hadde etablert seg gjennom flere århundre. Det handlet om å gjøre seg selv og sin samiske identitet synlig gjennom kunstnerisk mangfold. Det ble viktig for mange samiske kunstnere. Selve kartet som vi ser her, det er ikke så stort. Det er 74 ganger 88 cm i originalutgave. Det er tegnet på flere lag av kalkerpapir, og det er en slags type transparent papir som man kan se gjennom. Og Hans Ragnar har brukt fargeblyanter og blyant og svart tusj. Og nedtegningen av det geografiske området som inkluderer den nordlige og midtre delen av den skandinaviske halvøya og Kolahalvøya, det er basert på offisielle kart. Og her har Hans Ragnar erstattet norske stedsnavn, og dette kartet inneholder 920 samiske stedsnavn. Til høyre, de små bildene, så ser vi et foto som jeg tok oppe på Arran, fikk se originaltegninger. Du ser at de fargene er dusere enn plakatene, for det her er trykt i plakatform, det kommer tilbake til senere. Inkludert i dette kartet, Sápmi, så kan vi se dyr, vi ser natur, vi ser tradisjonelle pynte- og bruksgjenstander, samiske boliger, framkomstmiddel og mer. Mye, mye mer. En runebomme er sentralt plassert i bildet sin nedre del, mens et solsymbol som kommer utenfor dette utsnittet her, da, er plassert oppe i venstre hjørne. Vi kan også se inntegnet i sirkulære former, så ser vi Arktis, en bit av det til høyre. Og så ser vi deler av Skandinavia, omtrent midt i det utsnittet som jeg viser nå. Og i det sistnevnte så lar kunstneren nord være nede og sør oppe i kartbildet. Og så kan man jo spørre seg selv, hvordan skiller en sånn verdensanskuelse seg ifra den konvensjonelle? Hva sier dette her, oss, dette grepet som han gjør her, om forståelsen av sentrum og periferi? Hele kartet rammes inn av et løpende band med skiftende geometriske mønster. Og legg merke til all den informasjonen som vi får om tradisjonell samisk materialbruk, ornamentikk, symbolikk, håndverksteknikker i dette kartet. Så må det også sies litt mer om bruken av språk og samiske stedsnavn, for det at restaureringen av ulike samiske språk utgjør en sentral del av Hans Ragnar Mathisens kartproduksjon. I dette kartet har han som kunstner, som kartograf, omformet offentlige kart og erstattet norske navn med 920 samiske stedsnavn. Med dette kan man si at Mathisen griper inn i tapsprosesser og ødeleggelser som kjennetegn for norskningsprosjektet, og styrker samene sin identitet. Dette grepet her tas de samiske landområdene tilbake, identiteten tas tilbake, og evnen til å navigere i sitt eget land. Samme høst som denne utstillingen var på Tromsø Kunstforening 2021, så debuterte hun Ragna Misvær Grønstad
på Statens høstutstilling med verket Gåvåt let bjeka bårit. Vinden bærer bildene. Og Ragna hun er født drøye 40 år etter han, Hans Ragnar. Hun er født i 1986. Hun bor og arbeider i Bodø. Hun forteller til avisen Saga at hun er ikke vokst opp med samisk kultur, men at hun alltid har vært klar over sine samiske røtter ifra sjøsamisk område i Hammerfest kommune. Gåvåt let bjeka bårit, vinden bærer bildene, er kunstneren sin kartografiske fortolkning av Storbukt og Kvalsund i Hammerfest kommune, der mormora hennes vokste opp. Verket her inkluderer også et dikt, Brevet til mormor, heter det, som er en separat tekst som også er oversatt til nordsamisk. Ragna sitt verk er 137 x 104 cm. Hun har brukt akvarell, penn og tusj. Både når det gjelder fargene og beskrivelse av topografien, så har hennes intensjon neppe vært å følge presedens innenfor kartografien. Ved hjelp av tynn svart tusj, så skraverer hun Ragna fram ulike strukturer og overflater i landskapsformen. Og nå skal vi ta et blikk nærmere. Gjemt i dette særegne landskapet, så kan vi ane ulver som ligger og sover, fisk, fugler, plantevekster, helleristningsfelt, steinformasjoner, boplasser, framkomstmiddel og samiske redskap og enda mye mer. Det er ikke innskrevet noen samiske stedsnavn i dette kartet. Selv beskriver hun Ragna arbeidet med kartet som en søken etter egen identitet som same. I et intervju med en journalist i avisen Sagat, så spør hun seg selv hva hennes samiske arv er, og hvilken arv hun kan videreføre. Hun spør seg selv hva hun kan bidra med for å motvirke fornorskningspolitikken sine ringvirkninger. Og disse spørsmålene fører kunstneren tilbake til mormora sine hjemtrakter, der hun prøver å lete fram noe som har forsvunnet fra hennes historie. Og vi husker Lundstrøm sine ord som er innledet med i begynnelsen. Hvem er jeg? Hvor er jeg? Hvordan navigerer jeg i min egen livsverden, i mitt eget land? Nå framstår ikke dette verket til Ragna umiddelbart som noe meningsytring eller kommentar til samtidige diskurser, men snarere som en kunstnerisk fortolkning og synliggjøring av et sjøsamisk område. Og nettopp det med synliggjøring blir viktig her. For hva sier kunsthistoriker Gunnar Danbolt? Jo, han sier at det å løfte fram og gjøre synlig, det er i seg selv en politisk handling. En bevisstgjørende politisk handling. Og ved at kunstneren synliggjør andre måter å leve på, andre livsanskuelser, så lar hun oss som står utenfor få slippe inn i dette narrativet og reflektere over det. Da skal jeg begynne å oppsummere litt. Vi har sett at som kartografer så har Mathisen og Misvei Grønstad, de har valgt ulike utsnitt, ulike gjengivelser av topografien og ulike måter å visualisere artefakter og kultur på. Og ikke minst så skiller disse to verkene seg ved at den ene inkluderer samiske stedsnavn som etter andre ikke gjør det. Mathisens Sápmi ble til i en tid da både norske og samiske kunstnere engasjerte seg i brennende samfunnsspørsmål. Man trengte bilder med en direkte appell som kunne påvirke store grupper og bidra til holdningsendring over tid, skriver Holger Kofed i boka Norsk maleri på 70-tallet. Sápmi, det ble trykt som plakat for å nå et større publikum. Mangfoldiggjøring og tilgjengeliggjøring styrker forståelsen av Sápmi sin funksjon som et politisk verk,
og som bidrag inn i den samiske rettighetskampen. I tillegg til å styrke samisk identitet og kultur, så fikk dette verket også en viktig folkeopplysningsfunksjon, noe som er en vesentlig faktor for at maktrelasjoner skal kunne endres. Om lag 45 år etter de kunst- og kulturpolitiske slagene på 1970-tallet, så ser vi i dag en aksept for og inkludering av mangfoldige samiske kunstuttrykk på ulike nasjonale og internasjonale arenaer. Og i dette landskapet så trer Ragna Misvær Grønstad sitt verk fram som dypt personlig og forankret i kunstner sin søken etter sin sjøsamiske identitet. Samtidig, det må sies det er en viktig ting ved Ragna sitt verk, at intensjonen strekker seg ut over dette. For verket er digitalisert og inngår som en del av nettstedet arahavde.no. Nå hadde jeg tenkt jeg skulle vise dere rett inn på arahavde.no og vise dere litt av funksjonaliteten og interaktiviteten med kartet, men vi fikk litt krøll i Zoom når vi testet dette i sted. Men som del av dette nettstedet så kan vi si at Vinden bærer bildene. Ragna sitt verk har som mål å spre kunnskap om Hammerfest sitt flerkulturelle historie og sjøsamiske kulturarv. Og her fungerer den interaktive utgaven av verket på flere plan. Man kan vandre rundt i det her landskapet, poetiske landskapet, og utforske, klikke seg inn, lese om både religion, lese om spesifikke historier, mytologi. Samtidig så gjør det interaktive kunstkartet det mulig for hver enkelt å konstruere ny kunnskap om sjøsamisk historie og kultur. Sånn som kartet står nå på nettstedet arahavde.no, så er det tilført lokale stedsnavn, også samiske, med utdypende forklaringer. Og sånn ser vi at internett som medium kan fasilitere ikke bare økt tilgjengelighet, men også økt medskaping når det gjelder å formulere den historiske arven vår, og gjennom dette påvirke og forme nasjonal identitet. Som del av dette nettstedet arahavde.no, så utnyttes et potensial for demokratisering som ligger i valget av internett som medium. Det må anses som et viktig aspekt med hensyn til spørsmål om dekolonisering. Med et tidsspenn på 45 år, så ser vi at Hans Ragnar Mathisen og Ragna Misvær Grønstad på ulikt vis har synliggjort sine samiske røtter og på den måten gjort fortida håndgripelig gjennom de to verkene Sápmi og Gåvatlet Bjeka Borit, Vinden bærer bildene. Og med dette så bidrar begge kunstnerne ikke bare til revitalisering av samisk kultur og identitet, men de to verkene inviterer og utfordrer også et bredere lag av betraktere til refleksjon og til kunnskapsbygging knyttet til de diskursene vi har i dag om samiske rettigheter. I hver sin tid og på hver sin måte er det derfor betimelig å betrakte disse to kunstkartene som viktige kunstneriske ytringer. Både når det gjelder å belyse ulike aspekter ved samisk identitet, og når det gjelder det kontinuerlige arbeidet med dekolonisering av Sápmi. Og der hadde jeg tenkt å slutte. Jeg vil bare minne om det kontinuerlige arbeidet med dekolonisering. Nå leste jeg nettopp i VG på fredag 3. februar, han Dagfinn Høybråten som uttalte seg, han er jo leder i Sannhets- og forsoningskommisjonen, at fornorskingen pågår fortsatt. Og på mange måter lykkes den fortsatt. Det blir veldig spennende å følge med når kommisjonen legger frem sin rapport i juni. Og så vet vi at vi har en viktig oppgave å gjøre i forhold til elevene og studentene når det gjelder å spre informasjon. Og da kan to verk, to kunstkart,
være en inngang til å gjøre det. Og med det så sier jeg takk for meg. Så er vi alltid disponible hvis dere vil sende en e-post og spørre om noe, så prøver vi å svare så godt vi kan. Takk for oss.